blir så drit å kjøre den bilen der. Et eller annet gærent med forstillingen. Ja. Vi får finne ut av det. Gjøre noen justeringer. Så får vi se om det går bedre etterpå. Vi får prøve på det. Prøve å justere litt hjulvinkler. Nå spissinga. Hjulet står litt rand innover, så vi prøver å justere dem litt lengre ut. Vi ser hvordan det blir. Ja, det bare små justeringer. Kjørte av hjulet I går, så det noen som har justert seg litt rand. Så det helt for jævlig å kjøre. Det der, ish. Sånn. Thank you.
køkjøring på det, eller? Hæ? Er det bare køkjøring på det? Ja, ja, ja. Det bare rør, vet du. Du må få tempo litt, Rande.
ser ut i forhold til andre. Det så jævlig bra. Det ser bra ut i forhold til andre. Ja. Det var mange som bare, å fy faen! Det slo jeg slo på den der greia. Ja. Det var så langt under. Ja, ja, ja. Så greia, ja. Det var jævlig bra der nede. Ja. Men da, de andre sliter dem å treffe den, eller? Jeg har ikke så mye på de andre. Nei, ingen var sliten. Det jævlig bra. Det bra. Ja. Jeg sa jeg skulle legge meg litt ifra til å spare glassliperen. Litt ifra? Ja. I sted så skulle jeg legge meg på. Nå skulle jeg legge meg litt ifra. Det en lek. Men det moro. Vi får håpe det holder. Servoen funker så jævlig dårlig at vi bare kan kjøre i andre gir. Dessverre putter vi treet, så får jeg den ikke tilbake. Nå må jeg bare justere med gassen. Nå kjører jeg egentlig bare på gass. Ja. Så jeg slipper. Jeg har egentlig jævlig flaks da, at vi har så mye feste som det vi har. Så med en gang jeg går av gassen, så retter jeg bilen sånn. Og på gass, så kommer det mer, naturligvis. Ja. Jeg får ikke justert med rattet. Nei. Servoen så jævlig treg at jeg får den ikke tilbake. Ja. Det var det som skjedde i går også på testen. Når vi kjørte av, jeg fikk den ikke tilbake. Men så har vi justert alt vi kan for å få selvoppretning og sånt og funke optimalt. Men likevel så er det ikke bra, så vi må bytte tannstak. Tilbake til verst og så teste litt mer med noe bytte. Vi skal hjem nå etter hvert. Setter vi på en BMW-tannstak, ser om det kommer til å funke bedre. For det her er ikke holdbart. Og nå røyker jo servo nå da. Så da ble det i hvert fall hardt. Nå ble det hardt og hardt, ja. Men vi klarer å lage show for det. Det ser bra ut. Vi ordner det. Det er helt rått. Yes. Hvordan er status her? Sprekt servoslange. Ja. Det er ikke skjøt. Nei, men vi må bare ha en skjøt imellom. Det må vi bare finne. Den her. Det er godt noen har tatt med alle kassene. Ja, se her, Håkon. Nydelig. Men det på grunn av kanten her. Den har slått inn av. Det har ikke vært den der. Nei, her. Bak her. Hele veien. Ja, men det kan ikke ha vært ikke hele veien opp. Nei, da er det trekk. Det er jo som vi så på YouTube. Det må være det. Skal vi gjekke på å se hvor langt det har sprekt, eller? Vi har mer slange, så det bare å... Ja, men den der, vi må ha ny. Hjelvær? Ja, senere må det være. Ja? Ja, senere må det være. Han skyter rundt bare. Ja, vi er høyt rødt i servoslangen. Han skyter rundt torden i servoslangen. Ja. Kjenn på det her fermas mot meg på gamle vei. Ja. Også, men han har jo ryke der, han har jo slitet i han da. Ja. Ser det ut som? Der er det ryke igjen. Men vi har jo mer sånn av han, har vi ikke? Jo, men vi er ikke litt så bytten før det kommer til å skje det samme med han. Ja. Så vi skjøter han her, og så ser vi. Ja. Hvis vi får veldig legge opp ny når vi skaper en ny tannstang. Ja, da må vi ha stålomspunnet, det er ikke tvil. Ja. Eller trøkk slange, presse. Ja. Presse slange hele veien. Ikke sant, Evrataggen? Hæ? De sier at de skal ha det grommeste av det gromme på utstilling. Ja. Utstillingen her er den. Nei, her er den. Bare å sende de hit. Kvikte det, ja. Alle sammen. Ja, det er jo folk her, da. Ja, de har jo kommet hit. Her er det grommeste. Det er det publikum som har stemme. Det er ikke noe å lure på. Ja, er du klar? Snart. Det er en liten pause. Så vi prøver igjen nå. Se om vi får rive av hele glassfiberen. Det er helt ennå, vel? Hæ? På lappen i kveld. Skal vi vente i kveld? Siste rønn i kveld, da kan vi... Ja. Ja, vi får vente litt rann da. Ta det etterpå, i stedet. Bra, ja.